Jeg heter Morten. Morten Aasen. Og jeg skal være med i tidenes comeback. Det er nå ca. 10 år siden jeg sluttet å ri. Iallfall aktivt. Og i mellomtiden så har jeg ridd litt hobby. På hobbybasis. Og hygget meg med det. Jeg begynte å ri da jeg var 8 år. Da begynte jeg på Kais rideskole på Hønefoss. Og holdt på helt frem til jeg var et par og 30 år. Da kjøpte Kristin og jeg Animo, og da ble det virkelig sving på min ridekarriere. Det var en fantastisk tid, og starten på Animo og min storhetstid begynte egentlig under Oslo Horshow. Nå gjelder det jo at hesten er rolig, da, sånn at det ikke blir noe tull når vi skal opp, og her er det jo tre trinn. Så det er... Oi, oi, forsiktig, forsiktig, hopp, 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 hopp. Det er... ikke lett når du har holdt på med hest hele livet, og ikke av og til sitte i salen. Men utfordringene har jo blitt større og større for hvert år. Men lysten og ambisjonene er der fortsatt. Fordelen med denne hjelmen, det er at det er ingenting som holder den på, slik at når man faller av, så faller hjelmen av først. Og på den måten så blir ikke hjelmen ødelagt. Det jeg gruer meg mest til, det er... og oppleve at jeg har mistet balansen så totalt. Det er klart, når man var aktiv og man var fast i fisken og alt fungerte, så var jo ikke dette noe problem i det hele tatt. Nå merker man usikkerheten. For første gang så er man virkelig usikker. Det går veldig fint i skritt, men i galopp så har jeg litt problemer med å holde bena inntil hesten. Så jeg føler meg litt usikker i galopp. Men det blir vel bedre når jeg får trent litt, tenker jeg, og kommer i Telenor Arena. Det var en fantastisk opplevelse å ri inn der. Oppleve alle tilskuerne, selv om det ikke var så mange tilskuere som nå, så enset man det magiske. Og det var en fantastisk opplevelse, og jeg ble nummer 3 Grand Prix, og det var en åpenbaring, rett og slett. Siden så gikk det slag i slag, og jeg kom til OL i Barcelona i 92. Jeg var nummer 4 i Europafinalen i verdenscupen i Göteborg i 94, og hadde ufattelig mange lykkelige og morsomme øyeblikk i denne karrieren med Animo. Det eneste som har vært med, det var jo at han har hatt en ramte på begge sider, så han bare kunne stille seg sånn. Oi! Dette gikk i hvert fall bra. Min sterkeste side som konkurranserytter er at jeg elsker å konkurrere. Jeg virkelig liker å konkurrere. Jeg er ikke like flink i alt, men jeg vil vinne. Det jeg håper med Oslo Horshow i år, det er at alle de gamle, holdt jeg på å si, alle de som jeg har vokst opp med og levd med hest med, konkurrert med gjennom alle disse årene, skal komme på Oslo Horshow og oppleve atmosfæren og være med på å lage den atmosfæren som har gjort Oslo Horshow til det det er. Hopp, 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 hopp. Jeg synes det gikk kjempefint i dag, og jeg er veldig glad for at jeg fortsatt sitter i salen. Og, men jeg er sikker på at når jeg kommer til Telenor Arena, så blir det ikke mange som slår meg. Det er jeg helt sikker på. Det er bare å gi gass. Yes! At vi er nødt til å vise at vi er like gode, ja, er eller bedre da, at vi er like gode nå som vi var den gangen. Men...